Inspirasjon, det oppskrytt, ass. Ok, du kan få inspirasjon, men du må jobbe deg frem til den. Man kan sitte og vente på den og drikke rødvin, og så man må jobbe knallhardt. Man blir jo inspirert liksom, på et eller annet tidspunkt. Det bare man gjør det, men du må, men du må komme deg dit selv. Hva er det du jobber med, Lars Håvard som produsent da? En helvete selvfølgelig. Hva tror du? Nei, han har jo utstyrt med et produsenthue. Og liksom det mest irriterende jo at han hører jo ting som ikke jeg legger merke til. Sånn som at, nei, du må gjøre den gitaren på nytt, fordi at det strekket der ute av time. Faen liksom, det har ikke jeg lagt merke til, men... Og han har rett, stort sett alltid. Så det litt irriterende, men han er en flink produsent, jeg må si det. Det krever ganske mye. Det krever jo maks, liksom. Så det kan sikkert være en PDS, altså. Men, og det snakker vi om også, si at, altså, så lenge alle synes det gøy, og så lenge alle gidder å være med på det, så skal vi fortsette med det. Men hvis noen til hvert synes at det begynner å bli slitsomt, så er det ikke noe vits å lage noen nye plater lenger. For da stopper det opp. Sant? Man skal jo strekke seg litt lenger enn sist og prøve nye ting. Og da må man være innstilt på det. Den jobben det er. Da, sant? Spille ting som du kanskje ikke har helt kontroll på. Sånne ting. Så det krever jeg jo. Spill som du vil, liksom. Du får bare være deg selv. Og så blir jeg... Eventuelt har korrigert underveis da, hvis man er på bærtur eller bruker feil farge på tusjen. Liksom. Etter å ha jobbet sammen så lenge, så har jeg liksom bare skjønt hvilken kapasitet han er, sånn rent musikalsk sett. Da. Det er så moro, for at vi finner frem til så mange løsninger som jeg ikke tror vi hadde kommet til, uten at han tok hånden om i roret, for å si det sånn. Han er fryktelig dedikert og enormt fokusert og vet liksom... Han vet hvor han vil, da. Så for meg, så, som jeg snakket om før, som produsent, da, så jeg hører en låt for første gang, så må bare bli kjent med... Hilse på og bli kjent med låten, og så... Hver låt krever jo sin egen bekledning. Om den da, hvilken side av Atlanteren man kommer fra, eller altså, hvordan man klær det opp, er jo da låten som bestemmer det. Jeg kan jo ha lyst til å lage tysk tekno, men det gikk ikke for låten Bike om det. Så det er alltid låten som bestemmer det der. Så det at du opplever plata er som mer variert, er vel også da låtmaterialet er det. Jeg tror at det, for det styrer jo alltid meg i mine valg, så det henger sammen. Egentlig produsere for mange år siden. Jeg produserte jo ganske mye en periode, altså andre artister. Men på et tidspunkt så skjønte jeg at det skal ikke jeg drive med. Jeg må drive med musikk som betyr det for meg, og som gir meg noe, liksom, i stedet for å stadig skulle gi ting til andre. Som man gjør, man produserer da. Men det å produsere bandet vårt er jo noe jeg gjør med glede, men det er jo det jeg produserer nå. Det å være musiker og produsent, det er for meg, det går hånd i hånd. Jeg skiller ikke på det. Han er, ved siden av å være en helt vanvittig god gitarrist, så er han jo, har jo så stor musikkforståelse, og er veldig flink til å høre hvordan låten kan bli bra, da. Høre hvordan det kan bli et bra arrangement.
store deler av prosessen jo for meg, der skal jeg bare få de andre til å være så bra som mulig. Sant? Og når jeg har gjort det, og alle fornøyd, så min tur, og da må jeg klare meg selv. Og da har kanskje ikke jeg spilt gitar på de låtene før i hele tatt. Sant? Så da må jeg begynne å... Da må jeg jobbe uten mine parter og sånn. Så klart, jeg bruker ofte like lang og kanskje lengre tid på gitarpålegg enn å bruke på andre, for da må jeg liksom klare meg selv. Så det jo en... Det en utfordring det også. Her også en 12-strenger som jeg bruker for å ta litt bort ifra å være rock-rock. Ja, drar litt en 60-dals-vib på det også. Som refrenget. Det tre gitarer. En som spiller 12-strengeren. Refrenget kommer nå. 12-strengeren fortsetter bare å spille Jingle Jangle, egentlig. Åpner det sånn. Ja, og så har du den der boogie-gitaren. Den er sånn. Så har du den som er... De tre sammen, da. Ok, jeg hører alle tre, da. Ja. Det fett. Så er en flink til å liksom sette av krav på en måte, at vi skal alltid strekke oss. Han ikke fornøyd for det fornøyd. Det også en fordel, da, for han kjenner oss så godt, han vet hva vi god for. Og da gir han seg ikke før vi har liksom ytt maks. Da. Og helst kommer et hakk videre fra forrige plate. Jeg og min egen... Værste kritiker, sånn. Så det kan være en prøvelse, men jeg gjør det jo igjen og igjen, så jeg liker det jo.